Hallo, kisen kommer. Nei, nå er han på. Herregud, for et kaos. Det kan være dritnyttig i enkelte sånne her missions og sånn. Men jeg vil bare dytte i han. Men da... Våtgrisen. Det er... Birger. Oh my god, Petter! Nei! Inn i rommet. Jeg må gjemme meg. Nei, ikke lukk opp døra! Ikke skyte det. Jeg ser ikke om det er zombie eller ikke. Å, bak deg! Med en forhånd ting.